utover, og Pål Jakobsen går på og kjemper og vinner den duellen, men taper den mot til Nile neste. Kjemper Pål utmerket ballen utover sidelinja, og hvem får innkast? Jo, Norge får det, fram til Tom Lund. Tom Lund har Pål med seg. Tom Lund dribler av to egenspenn i et minutt, som blir han felt. Blir han felt av grisen Phil Neal. Rampen Phil Neal sparker tommer over ene bakfra. Phil Gris Neal. Begynn å ta igjen, gutter. Begynn å ta igjen. Engelskmennene har ramp både på banen og på tribunen. Tom Lund gikk forbi to engelskmenn. Phil Neal overfalt han bakfra. For en gris. For en fotballramp. Phil Neal er. Dette skal han ha igjen, gutter. Ta den første anledning.